Jeg håper du klarte oppgaven. Hvis ikke, så får du følge litt ekstra nøye med når vi går gjennom den nå. Regelen var altså at vi bare systematisk erstatter det som står her med x-en her. Så vi får at f av x pluss 4, det er lik x pluss 4 i a-en. Da ser du at her har vi byttet ut x med x pluss 4. Her er det minus 3x, da blir det minus 3, og så x pluss 4 inni en parentes. Det neste steget er ren algebra. Vi må bare gange ut den parentesen og gange ut den parentesen. Da får vi at det blir x i annen pluss 8x pluss 16, og så får vi minus 3x og minus 12. Og svaret på oppgaven blir da at f av x pluss 4, det er lik x i annen pluss 5x pluss 4.